tross alt forslått ganske mange innlegg, og vi vet at Lange-John han I stand til å ta vare på det. Og nå har de mer eller mindre ett middel I de to kjappe på sidene, Jong og Agbon Lahore, som mangler den som da har de utfyllende ferdighetene I John Kare. Da det slutt på City og Manchester Stadium. Noen ga seg tidligere enn andre. Kampen ble avsluttet med 9 Manchester City-spillere og 10 Tottenham-spillere. Og Tottenham de fortsetter å imponere. Ja, fy søren. Happy Harry, som nå har fått med seg Joe Jordan, altså 10 poeng på 4 kamper mot bra motstand, til og med topp motstand. Men det så stygt ut her. I det Robinho gjør 1-0 til et hjemmelag som I trøbbel, må jeg få si det. Med tap I dag så det altså det tredje tapet nå på rad. Og ikke bare det, men historisk så det tap nummer 1500 I ligahistorien som skal bli effektuert av en viss herr Bent som virkelig har våknet til. Og nå står det 5 Tottenham-mål på 3 dager. Står det jo 3 I midtuka. Her står han sitt første for ettermiddagen. Og her det da samme Bent igjen som finner kroken nede I lengste hjørnet. Og dette her kruttsterkt av Tottenham. For første gang på 29 oppgjør I Premier League så vinner de 2 kamper på rad. Og her det Fernandes som Gelson Fernandes som får sitt andre gule og 2 gule pluss det et rødt I fotball fortsatt. Ikke litt kronologisk der, det var så tidlig, det var før halvtimen var passert. Ja, så vi har spilt en time med 10 mot 11. Her det Ireland som vært bra, Gomez gjør en kvalifisert redning der sånn. Og på streken en bra Gomez. Men 10 mot 11, om ikke det skal være nok, så blir det 9 mot 11 når Dunn gjør dette her sånn som bakerste mann. Og igjen så det Bent som på vei gjennom. Og Dunn sendt I garderoben. Og 9 mot 11 og 1-2 en dårlig dag for Mark Hughes og City, som en av de lagene som jeg hadde større tro på enn en tabellposisjon innehar I øyeblikket. Og I Tottenham om dagen så har man tro på alt. Ja, der det meste mulig. Ikke bare har de tatt 10 poeng, men de har tatt det mot City borte, de har tatt det mot Liverpool, de har tatt det mot Arsenal og riktig nok mot Bolton, som veldig mange slår. Det imponerende hvilken effekt Harry Redknapp har fått. Mot Arsenal var det heldig, det var mot Liverpool, men I dag så det vel I utgangspunktet fortjent at de vinner, og nå de nesten ustoppelige. Ja, I dag ser det ut som et bra fotballag. City hadde sine sjanser, men Tottenham så solid ut I dag, og ja, det nærmest sånn, altså, uvirkelig at et managerbytte kan bety så mye. Et eller annet gikk jo gærent med Ramos, men det jo klart at han jo ikke noen dårlig fotballtrener, men så kommer altså Happy Harry inn. Flere av spillerne gikk ut og sa at det skal bli deilig å spille for en engelsk manager. Altså, ha en annen kommunikasjon. Det vi vet med Redknapp at han utrolig god på det man egentlig kaller man management, altså få det maksimale ut av hver enkelt spiller, og de har fått troen, og nå tror de at de kan slå hvem som helst, så de kan jo for så vidt det jo. Uavgjort bort på Lars og slå Liverpool og så dette, så det Redknapp-revolusjonen, den virkelig på skinner faktisk. Ja, og da har han altså på disse han har jo en Europacup-kamp hvor han vinner 4-0 og står med 3 seier og 1 uavgjort i Premier League. Det som også betegnet jo, du snakker om engelsk manager, det var jo 4 britiske målskårer I den 4-4-kampen på Emirates, så de liker vel egentlig at det det språket som snakkes, og det litt engelske nøkkelspillere her også. Ja, altså han gjort de logiske tingene, altså Bentley inn igjen etter å ha vært plassert på tribunen av Ramos, fordi han vågde å mene et eller annet. Modric I en riktig rolle. Bent har åpenbart selvtilliten Pavlyuchenko på benken, altså det betyr ikke noe med prislapper, han tar ut de rette, eller de han mener de rette folka, og det fungerer, og Bent er imponerende om dagen veldig, han virkelig en måltjuv også. Skåret 2-siffer antall mål I sommer, og nå han altså I gang igjen med 5 mål på 2 matcher, og vi vet hva det betyr for en spiss. Ja, naturligvis, men han er tung å bryne seg på fordi han har fysikken, men det vi ser I tillegg her sånn, det at han har en gjennombrudskraft, altså han en kombinasjon av veldig dyktig å spille opp
på og samtidig såpass hurtig og sterk at han kan bryte gjennom, så han både en targetspiss og en gjennombrudsspiss i en og samme person. Og så han ganske kjølig når han skal avslutte. Vi har så han i midtuka i den Europacup-kampen vi så i dag, hvor han har et lite sånn arsenal av ulike avslutningsteknikker alene med keeper. Mm. Så at han nå i stand til å fortsette det å skåre mål med Janne Mellømrom, ja, det tror jeg på. En annen som i form og som skårer mye mål, og som kanskje hvis det fortsetter kan ende opp som toppskårer i årets Premier League-sesong, det Anelka, som var den store forskjellen når Chelsea da gjestet Ewood Park. Ja, det var Anelka mot Robinson veldig mye. Jeg vet ikke hvor mange avslutninger Anelka hadde. Det var ikke få. Robinson var veldig, veldig god på mange, men her en merkelig utgave av seg selv i det han står og vifter med armen i en ball som triller sakte og rolig inn. 1-0 ved Anelka, 2-0 ved Anelka. Det der veldig, veldig bra i det han chipper over. Chelsea ser meget sterk ut, det har vi sagt noen ganger den sesongen, og det ikke noen grunn til å si noe annet etter i dag. Hvis jeg sammenligner med litt andre spisser, han flink til å ligge riktig, Anelka, så han de nødvendige centimeterne onside, der en del andre har en tendens til å være motsatt. Ja, pluss at han har en vinkel til gjennombrudspassningen som gjør at han veldig sjelden blir avhengig av spillen rett fram, for da treffer bare ballen, det ofte feilvendt. Så han vinkler i forhold til gjennombrudspassningen som veldig smart. Vi har sett et par ganger her så hvor lett det å finne, og hvor mye han da kan se både på ballen, altså med den passningen som blir slått, og linja som motstandere setter samtidig. Så den kombinasjonen av noen centimeter onside og en riktig vinkel i forhold til gjennombrudspassningen gjør at han ofte vil komme alene med keeper. Og når Blackburn sånn som ikke greier å sette sin egen linje, men har en mann som ligger da en meter eller annen innenfor og lamper det opp fram ballen, så det grei skuring. Det litt pussig med Anelka er at det rapporteres at han har et ganske kjølig forhold til Scolari. Hvorfor? Det må man jo lure på når du spiller spiss og skårer så mye som han gjør, men han liker ikke å spille alene sånn som han gjør i en 4-3-3. Anelka, han vil spille sammen med en annen spiss, og han har jo en lang karriere, lang historikk med å rote ting til for seg selv, Anelka, bortimot alle klubber han har vært, så jeg får håpe for Chelsea selv at det ikke skjer noe, men han jo utrolig god om dagen. Ser ut som Scolari et bedre forhold til han i øyeblikket i hvert fall, første valget hos Scolari og takket for tilliten i så måte. Vi straks tilbake, det ikke lenge før det avspark igjen på Craven Cottage. Deg et følelsesladet møte mellom design og innovasjon. Tenk deg inspirasjon hentet fra lys, glass og innovativ formgivning. Samsungs nye full HD LCD-TV i Crystal Design. Designet for personlig hjem. Do you want to do anything? My very own star. You have exactly 1 week, or I'm marrying Humphrey. Når du trodde du hadde hørt alle eventyr, I seek a fallen star. And when I find her, I shall take my great knife and cut out her heart. You're the star. You're the star. Kommer den mest magiske av dem alle. You're gonna tell me where I can find the girl. Stardust, lørdag klokken 20 på Kanal Plus First. En-hull til Fulham altså etter de første 45 på Craven Cottage, og Roy Hodgson han på vei klappende og smilende ut på banen, og det har han vel all grunn til. Er det en rutinert manager dette her? Ja, Lugn, flink, kan sin fotball-ABC, har kjøpt klokt. Nå det viktig 45 minutter som ligger foran. Vi har sagt noen ganger, dette en kamp hvor vi må og skal hente igjen 3 poeng. Jokinier og Chris Hughton også på vei til å gå og sette seg. Her har vi Roy også, som selvfølgelig fornøyd med at laget hans i føringa. Og det vel du over, Larve. Holder ikke du med Roy, ja? Jo, vi gjør jo det, gjør vi ikke det da? Nei, men det morsomste, altså jeg liker Craven Cottage, jeg synes det en fin bane. Ja, og i det møkkaværet som i dag, skal du være glad du sitter tørt og godt. Vi klare til avspark for andre omgang.
Sendingen presenteres I samarbeid med Samsung HDTV og Steve Perryman Sport Travel. Ja, det oser historikk over denne gamle tribunen på Craven Cottage. Men det spiller ikke så mye rolle for det moderne Premier League. Nå det poengene som teller, og for Roy Hodgson og Fulhams spillere så det om å holde denne ledelsen av, som de skaffet seg ved Andy Johnsons mål I første omgang. Ingen endringer på lagene, og her Buller. Zamora, får med seg den Zamora, det bra det. Colocini trekker den ut mot sidelinja. Steve Barton til Baye. Davis I tode, rett I beina på Henrique. Fortsatt altså Michael Owen på benken for Newcastle. Ikke klar for å spille så veldig lenge ennå, men jeg tipper vi har ham her I løpet av 15-20 minutter, hvis det ikke skjer noe enda. Damien Duff får lagt inn. Det mange spillere der inne, og så det utligning! Og det Shalami Ovi som gjør det for Newcastle! For Newcastle betalt for å ha mange spillere inn I boksen. Slenger inn et innlegg. Da ser vi Duff. Og her det tre stykker. Og kunne han være I offside der, Amiobi? Det ikke dømt det. Amiobi setter oss inn I utligningen. Ja, han I offside, Amiobi, da passningen kommer, den første fra Duff. Shay Given. Ser opp I lufta, tar imot det som kommer av regnvær. Han har jo ikke vært på banen mange minutter om gangen I de fem kampene han har spilt. Han har ikke vært på banen fra start I denne sesongen, Nevland. Her Johnson, og kommer seg forbi, og får straffe! Det Colocini! Han kan ikke tro det sant! Han hadde vel ikke noe særlig valg der, Atkinson. Vi ser der Dempsey som bak der, og Johnson går inn. Og Colocini kommer inn foran beina til Dempsey. På ballen først. Han på ballen først. Men det hindrer likevel Johnson etterpå. Og Danny Murphy. Colocini får gult kort for det. En viktig straffe. Selvfølgelig for Fulham. Kan være det avgjørende punktet I kampen dette. Danny Murphy skal ta straffespark. På fulle. Og det går I mål! Ingen problemer! Fulham 2! Newcastle 1! Og så spørsmålet om de greier å holde på denne ledelsen de siste 25 minuttene av kampen. Velplassert I langt utenfor rekkevidden til Shay Given. Selv om han kastet seg I riktig retning. Han har sikret seg disse tre poengene.
blir det en mulighet til for Newcastle. Du får dette innkastet. Der det over overtid. Atkinson ser ikke ut som han tenkte blåse ennå. Men det gjør han der. Og gleden stor. Blant Danny Murphy og hjemmefansen. Her matchvinneren på straffe. Andy Johnson laget det første målet. Og dermed vant altså Fulham 2-1 over Newcastle I London. Sendingen presenteres I samarbeid med Samsung HDTV og Steve Perryman Sport Travel. Ja, her ser vi Michael Owen, Lars, og han sov vel ikke godt I natt? Nei, det tror jeg ikke, for han traff fullstendig jern på det som kunne burde blitt en utligning, men Fulham var elendig første kvarteret av andre gang, men de rodde når I land til slutt etter at de tok ledelsen før pause, hvor de var best. Andy Johnson, stor forsvarsblunder av Kachapa først og fremst. Så kommer utligningen som burde vært avvinket for offside, Ami Obi som utligner til 1-1. Og så det Coluccini som også var innblandet I baklengs nummer 1, som feller Andy Johnson, krystallklar straffe. Og Murphy sikker fra 11-meteren som vanlig. Og dermed så ble det 3 poeng til, Fulham, så vi ser litt kampstatistikk her. Og en viktig seier, Kenneth, for vi vel fortsatt litt usikre på hvor Fulham hører hjemme sånn, I tabellbildet. Ja, før sesongen så diskuterte vi at vi kanskje trodde at de kom til å få en litt mer komfortabel sesong enn de pleier, men det har sett dystert ut de siste ukene, og så dette var utsett vanlig viktig for dem. Og kriget seg tilbake, det så ut som Newcastle var I feil med å overta, og startet jo veldig bra I annen gang. De får straffesparket sitt på et tidspunkt hvor de egentlig helt ute av kampen, så de får en gave sånn sett når Coluccini havner på etterskudd, og det en snudder litt eller annet. Og de var egentlig det siste kvarteret med unntak av sjansen til Owen, så var de aldri under en sånn massivt trykk, så han slapp hvilepuls på over 200 I hvert fall Roy på benken der. La oss se litt på høydepunktene som jo inkluderer denne sjansen som Michael Owen altså da misbrukte. Skåringa til Andy Johnson, Kachapa som skal klareringshedde og header I Coluccini I steden. Og ballen detter meget beleilig ned til en Andy Johnson som skårer 2 mål I forrige hjemmekamp og som skårer 1 mål nå. Og som naturligvis skal bli veldig sentral fordi han også blir felt på straffespark senere. Men Newcastle kjører fullstendig over Fulham en periode I andre gang. Ami Obi ser der. Så ser vi at den står I en halvmeter offside I det han får ballen. Og det svagt av linjedommeren, ikke se. Og så det Newcastle som kjører videre. Barton som drar det beste ut av Swatcher. God redning helt nede stolpen. Så kommer straffa. Det også begge midtstoppere som involvert. Se Kachapa som havner helt på feil side av Andy Johnson først. Og så må Coluccini inn og sikre. Og så havner han på etterskudd og for sent og tar den, og Murphy god på straffer. Det uhyre sjelden han bommer på den. Så kommer den der gedigende sjansen. Dette også offside. Og det offside som gjør at jeg tror heller ikke det blir scoring, fordi Amiobi forstyrrer Michael Owen såpass mye. Så der Amiobi offside. Og så går han etter ballen og havner jo nesten inne I kragen på Michael Owen. Så det nok det som gjør at Owen ser ballen såpass sent at han bommer på den, tror jeg. Ja, det var altså sjansene og skåringene fra Craven Cottage. Vi straks tilbake, og da skal du få samtlige skåringer fra de 3 andre kampene som spilt I dag. I november på Kanal Plus. Nye episoder fra dine favorittserier. Should I be nervous about all this? Of course you should. It's the drug business. It's dangerous. How stoned are you two? Banged out of our skulls. But you shouldn't do drugs. Excuse me, I'm just gonna... Se de hotteste seriene før alle andre. Every person in this establishment is staring at us right now because I am a vampire. We just work together on this thing. We don't work together on shit anymore. So, what now? We just sit back, watch the gang war. Serier I verdensklasse. Hele november. Kun på Kanal Plus.
Gå ikke glipp av spenningen I italienske Serie A på Kanal Plus. Se storspillere som Zlatan, Kaká, Totti og Del Piero I verdens mest lidenskapelige fotballliga. Serie A på Kanal Plus. Tidligere I dag så har Chelsea sikret seg 3 poeng I bortemøte med Blackburn I en kamp hvor Morten Gams Pedersen var hjemmelagets beste mann. Men banens beste mann vil jeg påstå var Anelka, og du toppskorer så skorer du vel sånne mål også. Når du blir truffet på langskudd og så forandrer ballen retning. Det var veldig mye Anelka mot Robinson. Her Robinson elev på skolen og rekker opp hånda I stedet for å redde ballen. Her han ganske kjapt ute og gjør egentlig det han kan. Det bare det at Anelka enda smartere, og Chelsea vinner 2-0. Jeg skryter litt av Lampard der også, kanskje? Ja, ja, absolutt. Han vinner tilbake ballen og får slått igjennom, men Anelka den store forskjellen. Absolutt, og Anelka kunne hatt sitt hat-trick og virkelig, virkelig hot om dagen. Hot var det også på City og Manchester Stadium, selv om det var et ufyselig vær. 3 røde kort. City avslutta kampen med 9 mann, Tottenham med 10, og det var jubel på bussen hjem til London, for Harry Redknapp-effekten, den bare fortsetter. Selv om det så litt tynt ut, da City går I teten, og det vel ikke akkurat en overraskelse hvem som målskorer heller. 1-0 til City tidlig, som blir utlignet til 1-1. Bent drar seg fri og setter inn utligningsmålet til Tottenham. Bent som skåret 3 I UEFA-cupen, han utligner altså til 1-1 her. Stor dag for Dønn da, som delaktig her og som I tidligere ble vist ut. Ja, Dønn hadde en mareritt match, og Bent hadde en motsatt drømmematch. Her treffer han stolpe inn. Det det for Tottenham om dagen. Det stolpe inn for Happy Harry og Tottenham. Sterk borteseier igjen. Stolpe inn, det det ikke for Aston Villa, som I dag måtte klare seg uten Jon Carew, som på tekstmelding sier at han har en hofteskade som ikke bra, det Jon sier. Og ikke bra, det må vel også Villa si etter dagens match, som endte med tap hjemme for Middlesbrough. Nei, sånne kamper skal du ikke tape hvis du har ambisjoner om å havne høyt på tabellen. Sånne blundere kan du heller ikke gjøre, sånn som Shorty gjør der sånn, og legger ballen til rette for Tornskjær. Som skulle bli helten over alle helter I nordøst I dag. I hvert fall I Middlesbrough-region. Det han gjør 1-0. Sidwell kommer til å utligne. Og Sidwell går fra helt her til syndebok som vi skal se etter hvert. Men først skal vi se på utligningen hans. Henger på bakre stolpe. Her henger han ikke med. I det han toucher ballen helt håpløst tilbake. Jeg fatter ikke hva han prøver på. Tornskjær som I hvert fall drar nytte av den støttepassningen der sånn. Han smeller inn 2-1 og sterk borteseier til Boro. Ja, det ikke rart lagkammeratene ser på deg. Hva det egentlig du driver med? La oss se på tabellen etter at kampene ferdigspilt, og vi har vært inne på det, Kenneth. 6 poengs luke for duoen på toppen, Chelsea og Liverpool, da ned til Arsenal som nummer 3, og de 4 store på de 4 første. Og Aston Villa som tippet som laget som kan utfordre selv om de tappte I dag, de ligger på 5. Så lititt mer mystisk når vi ser at Hull der oppe, men har de imponert så langt selv om de har slitt nå de siste par ukene Hull. Så, men det som forventet, og det nok ikke siste gang I løpet av sesongen at vi kommer til å se de 4 lagene på de 4 plassene. Men Fulham på øvre halvdel, det ikke så ofte vi ser, men når vi snur eller ser de 10 nederste, 14 poeng på Fulham altså, så ser vi at det 3 poeng fra Fulham på 9. plass, ned til West Bromwich på siste, så jamnere enn det blant de 11 siste lagene der, Lars, det skal man lete lenge etter. Ja, det ubegriplig jevnt og ubegriplig moro. 2 lag som klatrer på en veldig bratt stig om dagen Tottenham og Everton, som startet dårlig og har fortsatt veldig bra. Og det altså tabellen, la oss se litt på toppskorerlista og hva som har skjedd I løpet av helgens kamper. Det vel ikke
Nicolas Anelka da, som alene på toppen. Jeg skulle si at det vel ingen som i nærheten av Anelka. Saki har ikke skåret mål denne helgen. To skåringer mer har også Anelka enn det egypteren har for Wigan. Så skårer Robinho igjen i dag oppe i 7 mål, og det imponerende. Og så har vi da Agbon Lahore, Bente Foe og Ronaldo på 6 mål så langt. Vi kan også se litt på hva vi skal vise dere videre på Kanal Plus. Neste helg så det ingen tidligkamp. Vi starter med, unnskyld, så det tidligkamp mellom Bolton og Liverpool. Og vi fortsetter med Arsenal mot Aston Villa, Manchester United Stoke og Fulham Tottenham. De tre kampene vi sender live da, og så det West Bromwich Chelsea på kvelden. Du får finne på et eller annet å gjøre i uka som kommer, for da det kanskje litt roligere på fotballfronten, vil alle si, hvis jeg ikke spør deg, Kenneth, men spør deg. Nei, det ikke spesielt rolig. Det et gigantisk høydepunkt med litt liga, og cup-kamper, og vi skal alltid spille på hverandre. Og hvem det Queen's Park som møter? Det ikke alle som vet det. Enkel match borte mot United, klar 2-1-seier etter ekstra omgang. Og da snakker vi om Manchester United, en klar 2-1-seier. Støtter du opp under det fra dem, eller? Ubetinget. Ja, men da sier vi det. Da skal vi sette sluttstrek, og så ses vi neste helg. Kos dere videre med fotball på Kanal Plus. Det vel italiensk klokka 8:30, og så det massevis av film og fantastiske serier, og der anbefaler du serier? Ja. Nå tok du meg på serien. Tegneserien bra. Jeg fikk tegneserie i farsdagsgave, nemlig Billy, men vi har True Blood, for eksempel. Veldig bra. Ja. Vi anbefaler det. Kos dere videre. My very own star. You have exactly 1 week, or I'm marrying Humphrey. Når du trodde du hadde hørt alle eventyr. I seek a fallen star. And when I find her, I shall take my great knife and cut out her heart. You're the star. You're the star. Kommer det mest magiske av dem alle. Stardust. Lørdag klokken 20 på Kanal Plus First. I november på Kanal Plus. James, what is she doing? Writing. Can anything be done about it? My God, England will not fall while I am queen. Altid en bra film. Dancing on that show is my dream. This is America. You gotta think big to be big. Hei, jeg kan. Vi har uten reklameavbrudd. I'm gonna come, and I'm gonna kick your ass. Where for you? You're on fire. Doesn't matter if we win, as long as the casino loses. So you need to rig. Craps, blackjack, roulette, slot. Americans make me sick. They're the most violent people on earth. I'm your brother, and I'm black. You down with that, stupid? Have you seen a porn star? You're the star. You're the star. Lyset i høstmørket. Kanal Plus.
Plus gir deg NHL. Opp til fem matcher I uken. Se verdens beste ishockeyliga på Kanal Plus Sport. Følg NHL på Kanal Plus. If you would do anything. My very own star. You have exactly one week, or I'm marrying Humphrey. Når du trodde du hadde hørt alle eventyr. I seek a fallen star. And when I find her, I shall take my great knife and cut out her heart. You're the star. You're the star. Kommer det mest magiske av dem alle. Stardust. Lørdag klokken 20 på Kanal Plus First. I november på Kanal Plus. Nye episoder fra dine favorittserier. Hey, should I be nervous about all this? Of course you should. It's the drug business. It's dangerous. How stoned are you two? Banked out of our skulls. But you shouldn't do drugs. Excuse me, I'm just gonna... Se de hotteste seriene før alle andre. Every person in this establishment is staring at us right now because I am a vampire. If we just work together on this thing, we don't work together on shit anymore. So, what now? We just sit back, watch the gang war. Serier I verdensklasse hele november. Kun på Kanal Plus. Edition of Transworld Sports. We take to the ski slopes with world champion Lindsey Vonn. The troubled region of Palestine hosts its first ever soccer international. We spar with Sri Lanka's first boxing Olympian in 40 years. And Texas is the destination for American football with a difference. But first, it's golf and the Volvo Masters. Club de Golf Valderrama in Spain is the location for the final event on this year's European Tour, the Volvo Masters. With four players, Robert Carlsen, Padraig Harrington, Lee Westwood and Miguel Angel Jimenez, all still chasing the coveted Order of Merit, it's an exciting climax to the season. For 21 years, the Volvo Masters has provided the conclusion to the European Tour season. However, this will be its last, as the race to Dubai, which starts next week with the HSBC Champions Tournament in Shanghai, will replace the Order of Merit. The season-long race to Dubai, which carries a bonus pool of $10 million, will culminate with the Dubai World Championship in November next year. While the players will miss Valderrama's charms, they're already looking forward to the future. It's sad to see us leave the Volvo Masters, but it's great to be moving on to the race to Dubai. It really is. The tournaments down there in the United Arab Emirates in the Middle East are fantastic. The conditions, the golf courses, the facilities are as good as they can be anywhere in the world. So I'm looking forward to going down there. Robert Carlsen leads the Order of Merit standings, but he's under pressure from Harrington, the USPGA and Open champion. I met Padraig on Monday and sort of looked away purposely.
not going to talk to you. So, yeah. But I mean, it's all a bit of a laugh. I mean, I think we're all very happy to be in the situation, all of us. I had to have a chance to win the Automare. It's fantastic. And I'm not going to feel sorry for Porter if he finishes second. He's won two majors this year. For Carlsen to become the first Swede to be crowned number one, Harrington must finish outside the top two in Spain. For Lee Westwood, who's yet to win an event this year, the task is more difficult. To have a chance to win the Automare running to the last event, I think just shows how competitive and consistent I've been. Really, I need to win the tournament to win the Automare, so you know, there's no point in thinking about anything but that. Well, I mean, I can only go out and do my best, and then we'll see what the other guys are doing. Westwood gives himself a chance to overhaul Carlsen at the top of the Order of Merit standings by entering the final round three shots off the leader, Søren Kjeldsen. But the Englishman's chances effectively evaporate on the front nine as back-to-back bogeys see him slide down the leaderboard. As Westwood struggles under the pressure, so does Carlsen. The Swede has played consistently well this season, finishing inside the top eight in three of the four majors. But he can only manage a 75 to finish nine over par. Padraig Harrington ends the final day strongly with a round of 68, but it's not enough to propel the double major winner to the top two finish he needs here. As the main contenders falter in their bid to overtake Carlsen, the focus switches to the battle to win the last Volvo Masters at Valderrama. Kjeldsen's tournament lead comes under pressure from last season's Rookie of the Year, Martin Keimer, as the German enjoys consecutive birdies to move level with the Dane at the top of the leaderboard. But Kjeldsen responds with three straight birdies to move clear once more, with his seven-shot advantage over Westwood all but handing the Order of Merit crown to Carlsen. Keimer is not the only man to challenge, as Sergio Garcia, who won on tour last week, does his best to give Valderrama a home winner in its final event. Despite the big names challenging his lead, Kjeldsen holds on for only his second European Tour victory in the final event of the season.